Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du begynner å se på denne videoen. Takk! Verktøyene du trenger for å bytte. Ikke gå glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Hvis du likte denne, trykk på like-knappen og del med vennene dine. Ha en fin dag! Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.